Thank you.
Takk, Jesus, at dette er sant. Vi trenger ikke være redde når vi er sammen med deg. Velsign denne kvelden for oss. I Jesu navn. Amen. Tett ved siden meg og Jesus. Dette er temaet, men jeg tenker jeg kunne hatt mange tema egentlig som hadde denne overskriften, for det er jo det som er livet for meg og for mange av dere som er her, og jeg håper alle vil ha denne tryggheten med seg gjennom livet. At Jesus går tett ved siden, også de dager som ikke er så lette. Og det var en slik en stund, en tid i livet mitt, for mange år siden nå, sangen eller diktet ble skrevet i 1977 under et Concordia-kurs som jeg var på. Og blant andre så var jo Gunstein Draugedalen der. Jeg skrev noen vers under en bibeltime. Jeg fikk ikke så veldig mye med av bibeltimen, jeg innrømmer det. Jeg gjorde nok det også, men på grunn av noe som jeg var redd for i fremtiden, noe med det hadde med sykdom og innleggelse på sykehus, og kanskje litt angst for hva dette skulle være, så gikk tankene litt den retningen også. Det vet jo hvordan det er. Tankene kan gå om vi sitter på et møte eller en andakt eller hvor som helst. Ikke alltid være akkurat der som vi gjerne vil ha dem. Men jeg tror det har vært en veldig fruktbart likevel akkurat at tankene mine for litt bort. For da kom Jesus og så sier han, Haldis, tett ved siden de går jeg. Jeg er med deg gjennom alt. Du trenger ikke være redd. Jeg er med deg. Det var nok grunntonen i andakten også, vil jeg tro, uten at jeg kan gjengi den. Men det som ble for meg så sterkt, at jeg går med deg. Jeg skal leie deg hele veien til du er hjemme hos meg. Og der, under andakten, skrev jeg disse fire versene. Som jeg putter ned i lomma, det er ikke alltid jeg... Det må ikke tro at jeg alltid sitter og skriver når jeg er andakt eller på møte. Det gjør jeg ikke. Men det er av og til så huker det seg fast en liten setning, et ord, som senere kan gjerne bli et dikt. For jeg har jo tross alt skrevet en god del dikt. Det er jo blitt 19 bøker etter hvert, og mye mer som det. Men allikevel, en setning, et ord, kan komme. Og der gjorde jeg på denne andakten. Og så var det, som gjerne dere har hørt før, at Gunstein sier, jeg traff han under, dette var vel midt i vek og onsdag, tror jeg, uten å si det helt sikkert, og så traff jeg Gunstein, og så var jeg så frimodig at jeg tenkte, han kan få det dikt hos meg. Og så sier jeg, vil du ha et lite dikt som jeg har skrevet her? Ja, han la deg i lomma og takka for det, og fortell senere at da ble lagt i den lommen og ble liggende der, til han en dag tok den jakken på seg og tok opp denne lappen og leste en dikte og sette seg til pianoet, og så ble sangen til. Slik er det. Men grunntonen er jo at tett ved siden min går Jesus. Nå skal jeg ta dere med på en liten vandring i noen av diktene. Det blir jo ikke all verden vi får tid til, for hvis jeg skal lese det meste jeg har med meg her, så må vi bare ha sånn nattevakt og det hele. Her skal vi prøve å være nøyaktige med tid, så godt som det lar seg gjøre. Hjemme i Samnanger, som jeg vokste opp, var det en kraft, det er en kraftkommune, med mange kraftstasjoner. Og jeg husker godt jeg kunne fortelt mye om det når lyset gikk og de var i disse her transformatorene som de ordnet opp i dette. Men det som jeg vil si om akkurat dette, for det var skrevet det diktet jeg nå skal lese, når det var kraftkrise, husker de det? Når det var lite vatten og det var dyr strøm og de snakket om krise, og da kom det så til meg at ja, men i Guds rike er det ikke kraftkrise. Og Jesus, han selv har ordnet med disse ledningene for Gud. Jeg så for meg at det ordnet til alle hus, og da tenker jeg menneske,
det er lagt inn, men det er ikke alle som har skrudd bryteren på. Og der må vi huske å minne mennesket på en fin måte. Husk å ta strømmen på. Det står i Jesajas 40:31. Her er sikkert noen blant dere som er slitne, trøtte. Jeg har vært der mange ganger selv, og jeg vet litt hva det vil si. Selv om ikke jeg har vært inne i sånne djupe, tunge perioder, så vet vi godt hvordan det er å være sliten. Det står i Jesajas 40:31. At som dine dager er, så skal din styrke være. Og der har vi fått erfart, ikke minst i den senere tid, med sykdom i nær familie. Og da skal jeg lese Guds lampe brenn. Husk på at det er ledninger innlagt ifra Gud. Det er frelse for alle mennesker. Ingen som er unntatt, det synes jeg er stort å tenke på. Men det å sette strømmen på, den må vi gjøre selv. Skrubryter. Guds lampe brenn. Johan er inga krise. Det slokner aldri lyset han har tent. Det viser veg til de som går i mørke. Det vitner om det største som har hendt. I Jesu blod er nøkkelen til livet. Å gå med denne budskap er misjon. Det koster ingenting å få den varme som kommer fra himmelens egen kraftstasjon. Guds lampe brenner. Det går en strøm av glede til mennesker fra far i himmelen. Han sparer ikke han som styrer kraften. Han gir oss alle rikelig av den. I Jesu navn, i han som er vår frelse, skal vi få styrke til den gode strid. I dette navnet kan vi alltid komme. Der skal vi finne hjelp i rette tid. Guds lampe brenn. Ved krossen er å finne et tilfluktsrom for alle de som frys. Der blir vi arvinger til himmelriket. Der får vi kraft. Der blir vi salt og lys. Det mørkner til. Det er så kaldt i været. Men lyset skin der Helliganden bor. Det går en strøm av fred og evig glede til alle som på Jesus Kristus tror. Brita las utvalgt i Kristus, og der står det, tenk at han elsker meg slik som jeg er. Jesus er grunnen til gleden min her. Det gikk en dag opp for meg for fullt at jeg er elsket av Jesus. Det er ikke alltid så lett å forstå, fordi at vi kjenner så mye på alt det som vi ikke ønsker skal være inni oss, sant? Det kjenner dere igjen alle sammen. For enda mens vi er her, så bærer vi jo med oss denne syndebøren. Men Jesus tok børen for oss. Vi er fullstendig fri og rene i Guds øye når vi har Jesus. La det være sagt. Og korset, der er et tilfluktsrom for oss. Det er under Jesu kors, hans blod som renser oss fra all synd. Jeg glemmer ikke boblende glede som jeg fikk den dagen da jeg som 16-åring fikk ta imot Jesus inne på Framnes folkehøgskole. Fikk si ja til han. Jeg hadde vokst opp i en kristen heim. Jeg hadde gått på bedhus og kyrkja og var ingen problem med det, men da fikk jeg se, du er jo frelseren min. Og så fikk jeg en glede som jeg kan kjenne liksom enda boble i meg, selv om det i livet går opp og ned, slik er det.
Men nå vil jeg lese ved korset. Stille ved korset jeg kneler, kysser det gang etter gang. Her på min vei gjennom tårner er korset min kjæreste sang. Brennende kjærlighet strømmer gjennom min sjel og min ånd, fylt av den himmelske glede. Jeg kysser en naglemerkt hånd. Kristus har sagt meg rettferdig. Blodet er Guds renseri. Synden ble naglet til korset. Den dødsdømte fangen er fri. Jesus er lovsangens kilde. Nå kan jeg synge hans pris. Synge om han som på korset har åpnet et stengt paradis. Stille ved korset jeg kneler. Her finner sjelen min ro. Her i Guds evige armer, i liv og i død vil jeg bo. Jeg vil ta med dere med til en fortelling fra barndommen. Og der, nå er det i disse dager så er det jo masse snakk om krigen. Det var jo i går, det var markert både i fjernsyn og at det var 75 år siden krigen brøt ut. Etter krigen, jeg var liten da, jeg er født i 1939 i november, så jeg var ikke så, det kan jo vite hvor gammel jeg er. Og da var jeg ikke så stor når krigen brøt ut, noen måneder gammel. Men jeg var 5 år, og vel så der da, når krigen sluttet. Hjemme på Tysse, det heter Tysse, den tettstaden som jeg vokste opp. Der var det også sånne rekreasjonsleirer for tyskere. Og der, de fikk meg ofte bombom-os. Så jeg sa bombom lenge. For det var liksom, jeg trodde da drops var bombom. Men i alle fall så var det ikke alle som syntes det var like greit vi tok imot, la det være sagt. Vi gjorde det og fikk av og til. De var snille med barna der, det var rekreasjon. Men etter krigen var slutt, takk og lov for det, så skulle de ha auksjon etter disse her, i disse brakkene. Jeg var med mor og bestemor, jeg husker så vidt akkurat det, men jeg husker hvor jeg begynte å Jeg sa grine og gråte, for det var forferdelig ekke lukt der, og det var så mye støv. Og av alle ting så kjøpte mor en skål, en firkantet stor skål, og der står en sånn ørn under. Og der har jeg sett i senere tid, men skålen i seg selv var skitten og ekkel, og jeg sa, jeg skal aldri ete noe av den skålen. Da var jeg helt sikker på at noe som ble lagt i den, det skulle i hvert fall ikke holde seg av. Og så til skålen. Hun ble sett hver dag på bordet med potet i. Hun ble kokt og vast og rengjort, og jeg glemte hele episoden hele tiden, men det ligger i meg akkurat den skålen. Og når jeg så nå, hun er oppe i hytten vår nå, den skålen der, og når jeg så under, så så jeg dette fiendemerket under. Og så tenker jeg, det ble veldig sterkt for meg. For lik denne skålen til mor, så er menneskeslekter merket med et fiendemerke. Vi trenger alle rengjøring. Og her nytter det ikke med såpe og koking eller skrubbing. Det hjelper ingenting. Det er som å slåss med sotefeieren, som de sier. Det blir bare mørkere og tyngre. Men det som jeg las i forrige dikt, Jesu blod renser hvert menneske for all synd. Selv om vi kjenner oss som syndere mange ganger når vi feiler og felt og tanker, ord og gjerninger, så er vi rene når vi er hos Jesus. Han tek oss i hånden og sier, stol på meg. Du er ren i mitt blod, Haldis. Og så en annen ting som er den skålen som jeg har lyst til å ta med.
mor hadde den skålen, og sette hun bare ikke inn i skapet, men hun hadde mat i henne hver dag. Og så er vi slike skåler som Gud vil bruke, og som må ha mat som vi kan dele til andre. Det diktet jeg nå skal lese, det heter «Fyll mitt krus med olje. Gjør meg til en flamme som kan vise andre veg. Far i himmelen, la ditt lys få skina gjennom meg. Tøm meg for mitt eget. Fyll meg med det vattnet som fra gledebekken renn. Gjør meg gode ande til et kar for frelseren. Alle falske smykker, ta de, Herre Jesus. Alt som skiner på meg og mitt. Smykk meg med den kjærleiken som ærer navnet ditt. Da har jeg lyst bare til å lese et dikt som heter Nåden, som Arve har tonesett. Jesus sier mildt til meg, nåden min er nok for deg. Han har gjort meg glad og fri, nåden kan jeg hvile i. Ingenting i meg jeg har som helt mål for Gud, min far, men det syng i sjela mi, nåden kan jeg hvile i. Jeg har lyst til å lese et dikt fra den første diktboken min, som heter «Under en åpen himmel». Og det er mange mennesker jeg har møtt som spør, hvorfor skulle dette hende meg? Jeg har spurt selv også. Hvorfor kommer det tunge tider? Angst og mørke på min vei? Hvorfor glemmer jeg så ofte det jeg Jesus eier i deg? Sjela mi er full av uro når jeg ikke lys kan se. Livet har så mange gåter som jeg ikke kan forstå. Du som kjenner mine tanker, ser hvor redd jeg ofte er. La meg se at du er med meg gjennom alt jeg møter her. Kjære Jesus, gjør meg stille. Ta meg inn til deg på ny. Bare under dine venner finn mitt trøtte hjerte ly. Mine kvifor vil jeg legge i din naglemerkte hand. Mine øyne vil jeg vende heim til deg, til himmelens land. Du som aldri søv og slumrer, du som vakter dine små, du skal også vise vegen der jeg steg for steg skal gå. Har vi tatt imot Jesus, så er vi Guds barn. Det står fast. Så enkelt og så vanskelig det er. Hva det innebærer, jeg tenker ofte på det, hva innebærer det å være et Guds barn? Tenk litt over det. Å være et Guds barn, han som har skapt himmel og jord, han som kjenner oss, tankene våre, han som har skapt oss og alt omkring oss. Det er så stort, vi fatter og forstår det ikke. Men Jesus sa en gang, jeg går hjem til min far og til deres far, til min Gud og til deres Gud. Han sa det til sine læresvenner, og han sier det til deg og meg. Vi har fått en utrolig stor glede, og nå har jeg lyst før de skal synge en sang som heter «Fred». Jeg gleder meg til å høre den. Den ble skrevet i en veldig tung tid i mitt liv. Det var i, ja, sangen ble skrevet i rundt 15. januar i 1986. I 6. desember i 1985 så døde mor veldig brått og uventet og var frisk. Vi bodde bare sånn noen steg ifra hverandre, så det var når far ringte og sa at mor, nå må du komme opp alldeles, hvor jeg blir syk, mor.
og det var bare 3 døgn hun levde, så døde hun. Så har jeg en søster som hadde Downs syndrom. Jeg skal si litt kanskje om henne litt grann senere, men hun var jo, det var hun bodde hjemme, og da måtte vi hegne veldig om både far, han var veldig flink, det var ikke det, men og søster meg ikke minst. Rett før far dø, han dø 9. januar, like så plutselig, ja enda mer, for han dø plutselig en dag. Jeg var i Bergen og fikk beskjed at nå er far død. Og hadde, det var de 2 gravferdene inn i samlinger etter hverandre. Og begge var friske til de døde. Og dette med det ansvaret som jeg fikk, og som jeg hadde hatt, men også fikk enda mer overfor min kjære søster, Sigbjørg, pluss den sorg. Og da, rett før far skulle gravlegges, så kjente tårene rant og... Det var en ting som særpreget den tiden, spesielt da etter far død. Jeg fikk telefoner, jeg fikk blomehelsinger, jeg fikk ord ifra direkte, min fred gir jeg deg, Haldis. Ikke en slik fred som verden gir. Og dette tonet midt i tåret og alt inni meg. Og så skrev jeg dette diktet rett før far var gravlagt. Mens tårene rant, i fred kan jeg sove. Sigbjørg, søster mi, har jeg skrevet mange dikt om. Hun døde 2,5 år etter mine foreldre døde. I 88 døde hun. Da var hun 45 år.
Vi har alltid bytt så nær hverandre, så har vært en inventar i vår heim og spredt mye glede. Og det er bare så vondt å tenke på at disse gledesprederne og vakre plantene i Guds hage skal ha så liten plass mellom oss. Hun er hjemme hos Jesus og elsker Jesus og snakket om han. Og jeg skal be for dem, sa hun, hvis det var noen som var syke. Så jeg skal be for dem. Hun var flink med ord. Hun var en flink jente. Hun ble syk og måtte dessverre, hun bodde hjemme hos oss en stund, men så ble hun syk, måtte på en institusjon. Det var en veldig fin, liten og god institusjon, som vi besøkte om ikke det siste tida hun levde da. Men så kom den dagen da hun lå på sykehuset, og jeg var sammen med henne der og holdt henne i hånden de siste timene av hennes liv. Og da skrev jeg et dikt, en bønn. Og når jeg snakker om dette diktet som jeg nå skrev, og tenker på Sigbjørn, så kjenner jeg hånden hennes i meg. Det var sterkt, og jeg gleder meg til å møte henne igjen. Dette diktet er tonesett av Bjarne Støen, og det er på en CD eller en kassett den gangen som Nils Harald Sødal sang. Hadde du hørt den, så var den aldeles nydelig. Men det skal få dikte. Tenn du ditt lys i natten, Gud, når øynene her vil briste. La meg få se når alt er mørkt, døden er ikke det siste. Tenn du ditt lys i natten, Gud, når solen ei mere skinner. La meg få se ditt ansikt da, når lys etter lys forsvinner. Tenn du ditt lys i natten, Gud, når legemet er i trengsel. La meg få stige opp til deg, bort fra mitt jordiske fengsel. Tenn du ditt lys i natten, Gud, når vinteren til meg kommer. La meg få vandre trygg og glad inn til den evige sommer. Sigbjørg elsker å synge tett ved siden av meg og Jesus, og jeg er ikke i tvil om at hun fikk oppleve at han gikk tett ved siden av hennes gjennom dødsdalen og like hjem. Ja, en liten fornøyelig hverdagshending som jeg har bare hørt, og kanskje det har hørt også, men jeg gjentar henne gjerne, før vi får en sang. Stemmer det at jeg synger i de hand? Skal du få den, og jeg har bare en liten. Det står i salme 31, 16, i de hand er mine tider. Og denne setningen, den ble til et dikt som jeg har brukt veldig mye og er veldig glad i selv. Og som det nå snart skal få høre. Men dere har gjerne hørt om tante Agathe. Nå reiste jeg med fly i dag, og det er flere av dere som har spurt om det var mye sånn turbulens, mye sånn, ja, hva heter det? Det samme. Men i alle fall, det var veldig bra å reise fra Bergen, men når jeg nærmer oss Trondheim, da rister det noe ganske så kraftig, men jeg kom veldig trygt ned. Tante Agathe skulle ut på en sånn reise. Hun skulle til nevøen sin, og hun hadde aldri reist med fly. Hun var en eldre dame, og hun sa, jeg kan ikke reise med fly, sa hun til ham. Jo, men tante, det går så fint, og det er... Og snart så er du, lander du, og da skal jeg ta imot deg. Og så reiste hun med fly. Og så sier nevøen når hun landet og kom fram, eller han tok imot henne og helt rundt henne og sa, ja, men dette gikk jo fint, tante Agathe. Ja, men så satte han jo ikke ned på meg hele tyngden heller, da. Og da tenker jeg at ikke det er det vi av og til gjør i forhold til Gud. Og vi tror ikke han greier å bære alt vi har å bære på, men det tror jeg faktisk han gjør. Men nå skal vi høre.
i din hand. Thank you.
Alt skal bli nytt. Det syng gjennom tida en sang om den kongen som skuldløs laut lia. Han åpna Guds himmel. Han tende en flamme, for evig har Kristus gjort døden til skamme. Alt skal bli nytt. De små med de store skal synge om Han i det himmelske koret. Da bor vi jo Gud i det lyset Han tende den natta da livet til jorda Han sende. Alt skal bli nytt. Hver tåre her nede blir perler som skin i ei fullkommen glede. Den dagen vi står på den himmelske stranda, blir sjela vår løyst fra de jordiske banda. En morgenstund ved kjøkkenbordet hjemme på Tysset. Barna var små, eller de var i oppveksten. Jeg var i alle fall helt alene der da med en bibel og så utover fjord og fjell. Og så satt jeg der i stille bønn. Og så tenkte jeg, å hvor godt å få lov å legge fra meg sorg og sult og bare være i stillhet hos Jesus. Denne sangen og dette diktet bruker jeg veldig mye selv. Jeg synes det er så nydelig å lytte til. I stille og med tillit. Jeg kommer til deg, min Gud. På deg skal jeg få legge min sorg og hjertesut. Du kjenner denne dagen og all min framtidsveg. Du er en sikker tilflukt. Hva enn som møter meg. I stilla og med tillit, jeg kjem til deg, min Gud.
därför den glädje som med Jesus har, jag tackar för den styrke som med idag skall få. Med dig kan jag frimodig till denne dagen gå. Du lyser din fred över barnet. Jeg synes det har fått en nydelig melodi og en veldig fin liten sang som også i salmeboken nå. Bakgrunnen for denne sangen, eller ja, denne sangen. Jeg satt en juledag oppe i kirken vår på Meland og så bort på et ungt ektepar. Jeg hadde vært sammen med dem litt i forkant av denne juledag. Og de hadde mistet sin førstefødde sønn. Han døde rett etter fødselen. Jeg hadde sett bilde av han, de hadde tatt bilde, og de hadde en så stor sorg i hjertet over vesle Samuel. Og mens jeg satt der og så på de to, så begynte det inni meg, og så skrev jeg ned disse versene her. Du lyser din fred over barnet. Du tek de hendene dine. Så må du lytte til når dem blir sunget. Glor talar ordet,
Armut hausten, Himmelens rike erbär. Han som är sanning av vägen och livet, mönstrar med kärlek sin Herre.